Oi, da det en granat som har gått av her. Det klarert av forsvaret. Alt det grønne her, stienveien her klarert ned, og det grønne feltet ut i randsonen her, og ut i busken det ikke avklart, så der må dere ikke gå. Det seks pasienter, og nå det seks biler, så det en pasient per bil. Syv pasienter her, syv pasienter og syv biler. Så det en, dere må gå og finne en pasient. Ja, skjønt. Ja, men det grei. Nei, nå blir det litt bra. Nå tar jeg på en tom kjell til hjelp. Men fortsett med det med medikamenten. Nei. Frode, hva vurderer du for snittet? Vi kommer på. Hæ? Han kvarn. Slangene og sånt, de Har du vondt når jeg trykker? Vi har to lovende på. Vi er enige om at han kritisk. Han utbryd.